Super, tusen takk for introduksjonen. Veldig hyggelig å være her. Så jeg skal begynne mine presentasjoner snakke om de dilemmaer om sirkulær økonomi mot miljøgifter i plast. Så her en bilde av min yngste sønn. Han 5 måneder gammel nå. Og jeg mener virkelig for hans skyld vi må gå fra den lineære økonomi som vi har nå, til en sirkulær økonomi. Den lineære økonomi bare når vi tar råvarer, vi lager produkter som vi bruker, eller kjemikalier, enn vi sendes til avfall. Men vi vet problemet med det. Det noen råmaterialer det blir mindre av på jorden. Det koster mye miljøressurser til å produsere råvarer. Og selvfølgelig vi har en økende mengde på avfall i mer marinsøpling, større mengde på plast på deponier. Det ikke bærekraftig lenger, enn selvfølgelig vi har utslipp hele veien. Så målsetning å bruke mer avfall som råmaterialer, eller at vi gjenbruker produkter. Men har det en problem. For jeg vil gjøre den sirkulære økonomien i daglig liv. Så han trenger en ny tåteflaske. Så kanskje jeg går til en loppemarked, kanskje jeg går på Finn, og jeg har funnet en veldig kjekk tåteflaske der. Den som jeg kjøpte flaske fra sa det ca. 10 år gammel. Det så bra, det kjempefint. Men på vei hjem, jeg tenker, å nei, 10 år gammel, det var for bisfenol A var forbudt i tåteflaske. Hva skal jeg gjøre med dette flaske i et sirkulær økonomi? Det dilemmaet. Så når du tenker om når du har den sirkulær økonomi-tenking, den første ting du kan gjøre bruke mindre, kaste mindre. Han trenger en tåteflaske, så det ikke aktuelt. Gjenbruker, og jeg sa jeg vil ikke gjenbruke den flaske det har bisfenol A, og jeg vil ikke at sønnen min drikker bisfenol A. Så skal jeg gjenvinne det. Hvis jeg vil leve en sirkulær økonomi, det den beste valg, fordi de andre to lineær økonomi. Jeg forbrenner det til energi, til å lage strøm og varme, eller jeg deponerer den flaske. Men hva skal jeg gjøre med den? Så skal vi gå litt dypere i gjenvinning. Vi har opplevd problemer med miljøgift i gjenvunnet plast før. Her en eksempel fra 2013. Det var en undersøkelse fra Norges geologiske undersøkelse, en kartlegging av hva slags kjemikalier det finnes i mobiltelefoner. Det var litt gammel dag i 2013, for iPhone var veldig stort, kanskje mye Nokia-phones og så videre. Det ikke sett på alle miljøgifter, men de sa på noen. En overraskelse var det var mye av disse forbudt miljøgift PCB-er. PCB-er var forbudt i Norge siden 1980. Men det finnes disse forbudt miljøgift 20-25 år senere i telefoner. Når de spurte den elektroniske industri hvorfor det der, de funnet det på grunn av at vi har brukt disse dårlig gjenvunnet plast. Gjenvunnet plast full av miljøgift. Så de ser de nye telefoner, skal vi stoppe og bruke gjenvunnet plast. Problem løst. Nei, det ikke problemløst hvis du tenker om en sirkulær økonomi. Det bare den dilemma vi har. Som var allerede presentert i dag fra Stefan. At plast ikke bare en polymer, det en blanding fra ulike kjemikalier og tilsetningsstoffer. Så jeg kan si mer om det, men jeg kan bare si i tillegg, hvis du ser hva slags tilsetningsstoffer finnes, de håndbøker de fullt, det liksom veldig tykk bok av tusenvis kjemikalier, flere tusen. Så det mange muligheter med tilsetningsstoffer, men vi vet at noen av disse tilsetningsstoffer svært giftige for miljø. Her noen bare ekstra eksempel. Noen eksempler vi har allerede presentert veldig bra i dag, men det eksempel av stoff som forbudt i Norge, men det finnes i den plast som havner i vårt søppelkasse, eller ikke. Så triklosan en antimikrobielle stoffer. Vi kan ha nonylfenol som en antioksidanter. Vi kan ha PFAS som smøremidler, bromerte flamhemmere som en flamhemmere, og ikke minst disse bisfenol A som var i den tåteflaske. Men det målsetning for fremtid for en sirkulær økonomi
enn vi Norge må gjenvinne mer. Cirka i dag vi er som 38% med vårt husholdningsavfall. Det betyr all husholdningsavfall, papp, metall, plast, hele pakket. Men om i 2 år, 2020, vi må komme opp til 50%. Det skal være litt vanskelig for oss i Norge, fordi det var stabilt på 38% for mange år nå. Så vi trenger nye løsninger der. Men i hvert fall i 2025, i 7 år fra nå, må vi komme gjenvinning av plastemballasje til 50%. Og vi er mye lavere enn dette nå. Jeg vet ikke tallene for plaststatistikk, men det er mye lavere enn 38% i dag. Men det betyr skal vi også gjenvinne, kanskje i 2030, 55% av alle de miljøgiftene i vårt plast. Det er en stor mengde. Vi har tidligere en forskningsprosjekt hvor vi prøver å bare si hvor mye tilsetningsstoffer i dag sender vi til gjenvinning i Norge. For eksempel for bisfenol A, vi har sett 32 tonn i år. Det er 32 lasterbil full av bisfenol A som havnes i vårt gjenvinningssystem hvert år. 35 tonn, 35 lasterbil av bromerte flamhemmere. Så hva skjer med disse kjemikalier videre når de blir sendt til gjenvinning? Skal de havne i barneklær, barneleker? Vanskelig å kartlegge. En andre problemstilling er vi vet at plastgjenvinning selv er veldig farlig på grunn av disse stoffer. Når du for eksempel tar bil, som bil er en blanding av plast og metall, eller elektronisk avfall. En av de første tingene de gjør er knuse det opp til små biter. Først de tar ut hva de kan ta ut, for eksempel de batterier og andre ting som kan gjenvinnes til en katalysator, for eksempel. Men den de bare knuser det opp plast og metall, bruker magnet og finner de forskjellige deler. En god del mikroplast kommer ut av denne prosessen, i luft og i den sigevann. Det er så en viktig mikroplastkilder. Det er kanskje de mest skittende mikroplast du kan tenke om, for det er full av miljøgift. Mye mer miljøgift i dette mikroplast enn hva du finner i matemballasjer. Så vi har estimert i Norge at det blir 600 kilogram år av hormonforstyrrende bromerte flamhemmere havner opp i luft i gjenvinning her i Norge. En annen problem er disse tilsetningsstoffer er en viktig begrunnelse. Det er økonomisk umulig til å gjenvinne mange plastprodukter. En eksempel fra her i Norge det er fra Helgeland, at ingen vil motta deres hardplast på deres deponi. En del av dette er på grunn av i Kina. Det er stoppet å akseptere plast fra andre land. Så nå vi må gjøre noe med disse plast selv her i Norge. Men ingen har en økonomisk løsning for dette hardplast. Ingen vil ta det imot. En begrunnelse av det er masse tilsetningsstoffer. Vi vet ikke hvordan vi kan gjenvinne det. Også noen tilsetningsstoffer lager at ting er ikke gjenvinnbar. For eksempel, vi har masse matpakkingsplast i Norge som er svart. Svart kan ikke bli sett fra mange av de sensorer that de bruker i gjenvinningsfabrikk til å skille forskjellig plast. Det er usynlig. Så i noen industri, for eksempel Lidl i Storbritannia, har tenkt å forbi svarte plast, fordi det er ikke gjenvinnbar med dagens teknologi. Eller vi kan gjenvinne, men vi har ikke en god økonomisk løsning for dette. Så alle de tingene jeg har sett så langt er veldig bekymringsfulle. Det er ikke bra nyheter der. Men for en sirkulær økonomi, vi må begynne å tenke helt nytt. Helt fra scratch. Så nå jeg skal snakke litt om løsningen. Så når jeg tenker om hva er den løsningen vi snakker om, vi kan se den fra 2 forskjellige perspektiver. En er på grunn av de farlighet av de stoff, de polymer eller de kjemikalier. Så det vil vi mer eller mindre gå fra veldig farlig stoff til mindre farlig stoff. Eller ikke minst, vi bruker mindre av den veldig farlige stoff. De andre aspekt er hva vi gjør med den, hvordan vi håndterer den miljøutslipp.
Vi vil gå fra mye miljøutslipp til mindre. Så når vi har en situasjon med mye utslipp av en farlig stoff, vi har et miljøproblem. Liten utslipp av en ikke så farlig stoffer er helt ok. Den grensen mellom de to er ikke alltid klar, så det er en veldig det er 50 shades of grey her i midten. Så hvordan vi går her, det er litt som en ting jeg liker heter bærekraftig kjemi. Noen heter det grunnkjemi, men det er litt, jeg tenker litt bredere enn grunnkjemi og bærekraftig kjemi når de tenker om alle miljøkonsekvenser av bruk og risiko av en kjemikalier. Enn til å gå den vei vi trenger bedre avfallbehandling og bedre gjenvinning. Vi må tenke om disse to ting sammen til å komme ned. Så en av de løsninger er hva heter på engelsk alternative assessment, er substitusjonsplikt. Det er mer snakk om det nå, men vi må være flinkere til å gjøre det i fremtid. En ting vi ikke snakker om når vi snakker om substitusjonsplikt eller alternative assessment, er hvor egnet er den tilsetningsstoff til gjenvinning. Men jeg mener det er 9 parametre som må tas inn. Men bare gi en eksempel som er allerede nevnt i dag. Vi har bisfenol A i dette 12. flaske. Det blir veldig rask overgang til bisfenol S. Og nå vi vet at bisfenol S er kanskje cirka så farlig som bisfenol A, så nå på 12. flasker det må si BPA og BPS fritt. Men det finnes mange bisfenol A. Men den ting er med den substitusjonsplikt. Vi kan gå gjennom alle de bokstavene, A til Z, og se, ok, kanskje ikke, det er ingen som er ufarlig, men hva er det minst farlig, og hva er det mest egnet til gjenvinning? Hvis vi bare finner den bisfenol A som er minst farlig, og vi kan dokumentere det, har vi kommet litt videre. En annen ting er løsning 2 er å inkludere dårlig gjenvinning som en begrunnelse til å begrense plast og tilsetningsstoffer. Så jeg kan gi en eksempel av hva jeg mener er en vellykket av gjenvinning-ting vi har i Norge. Det er landbruksfolie. Det er det eneste plastmaterial jeg tror i Norge som blir gjenvinnet. Og egentlig det blir gjenvinnet til det samme produkt. Men du kan tenke deg om hva det betyr når du går til norske gjenvinningswebsider, og de sier hva de ønsker. Det ønsker for eksempel hvit. Jeg mener, hvis vi har alle forskjellige farger, hvordan ser produktet ut? Så kanskje fremtidens plast er høy kvalitet og veldig kjedelig. Kanskje alle de samme farger, men det er hva vi må ha til å ha god gjenvinnerhet. Og det er også spør at det er ikke noe farlige stoffer i den plast, så det er forhåpentligvis dokumentert når de kjøper på nytt. Så den dokumentasjonen av hvilken kjemikalier det er, lik farge, god kvalitet til gjenvinning, det er den ting vi trenger for fremtid. Og det andre eksempelet er hva jeg viste tidligere. Kanskje vi må forbi svart tilsetningsstoffer i matpakningsplast, eller forbi svart matpakningsplast. Den tredje løsningen er vi trenger ny teknologi, logistikk og materialer for enkelt gjenvinning til samme produkter. Så det er en konsept som heter cradle to cradle. Jeg mener, så det er når du designer en produkt, i denne eksempel, vi kan tenke landbruksfolie, eller vi kan tenke om en plastbotte vi tar til fra den farmasøytiker, fra den apoteket. At det blir allerede tenkt fra design, at det skal gjenvinnes igjen og igjen og igjen. Og det er ikke bare den som lager den plast, det er den som hvordan skal det gjøre i apoteket, hvordan skal den avfallsbransjen komme i gang, hvor skal vi bare sterilisere, selge det på nytt. Så det trenger mye logistisk, men det er viktig at det går til den samme produkt igjen og igjen og igjen. Hva skjer nå? Din standard practice er du får disse diverse plastmaterialer med forskjellige tilsetningsstoff, og du kan ikke gjenvinne det til det samme produkt, så det gjør noe som heter nedvinning, på engelsk downcycling. Så det er ikke den samme høy kvalitet plastprodukt, men noen lavere som man kan brukes, men med en ukjent kjemi, fordi det er hele problemet at du ikke har god kontroll av de egenskaper lenger, så det gjenvinnes til en produkt. Men det må vi stoppe, det er ikke en sirkulær, det er noen imellom en sirkulær økonomi og en lineær økonomi. Her er full sirkulær økonomi. Yes. Men
Jeg har ikke sagt hva jeg begynte min presentasjon med. Hva skal jeg gjøre med denne biten av flasken? Så jeg snakker om sirkulær økonomi og muligheter, men jeg tror, i mine meninger, det er kanskje litt kontroversielt, de eneste løsningen er energiutnyttelse. Hva er de fordeler over gjenbruk og gjenvinning? Den første er at vi har mindre miljøgiftig miljø og gjenvunnet produkter. Hvis vi tenker at vi har en generasjon av dårlig plast, og vi erstatter den med ny plast, når vi forbrenner alt, den har alle den miljøgift uten av system, uten av miljø. Det ikke eksisterer lenger hvis vi forbrenner det. Det er økonomisk de beste løsninger vi har nå, fordi som jeg sa, vi har ikke noe teknologi eller økonomisk strategi til å gjenvinne mange plast. Men vi har det teknologi og en økonomisk gevinst nå til energiutnyttelse. Men også, som vi sa, en Helgoland, de vil begrave alle dette plast. Men hvis du har en enkel løsning, bare forbrenner, ikke noe problem, den du unngår deponering, som er den farligste av den farligste. Så til å oppsummere, det er min strategi for en grunnsirkulær fremtid. For tilsetningsstoffer, identifisere 9 eksisterende tilsetningsstoffer som er mest miljøvennlige og egnet til gjenvinning med en substitusjonsplikt. Introdusere krav til substitusjonsvurderingen. Kjøp produkter som er godkjent miljøvennlig basert på substitusjonsvurderingen. Plast utvikle og bruke plastprodukter egnet for langtidsgjenbruk, eller som enkelt kan gjenvinnes og med lav mikroplast, stoffutslipsrisiko til miljø og mennesker. Avfall logistikk, bruk energigjenvinning til vi blir kvitt ikke-gjenvinnbar eller farlig plast. Utvikle produkt-til-produkt, cradle-to-cradle-løsninger mellom avfallsbransjen og produsent. Jeg vil bare også si at vi snakker litt om bionedbrytbar plast. Jeg er ikke en fan av bionedbrytbar plast, fordi det passer ikke i den sirkulære økonomi. Jeg mener at en fremtidsprodukt må ikke være nedbrytbar, men høy kvalitet og gjenvinnbar, så mer som metall. Ok, og med dette, så med dette skal jeg bare si tusen takk, og jeg kan ta alle spørsmål.